Tusen takk for innsatsen som du har lagt ned for Frosta-samfunnet gjennom din jobb som lensmann i mange, mange år. Du har vært en pålitelig lensmann med sterk vilje til å komme fram til løsninger. Du har vært lovens lange arm. Du har vært vår egen politimester Bastian. Du har alltid sett det gode i folk til det motsatte er bevist. Du har delt ut reflekser, ført elevene trygt over gangfeltet, kontrollert ungene sine sykler. Du har vist ungene og politiet de er her for å hjelpe oss. Det har vært en stor opplevelse for mange av ungene på Frosta å få lov til å sitte på i politibilen din. Du har vært på utrolig mange hjemmebesøk. Du har stoppet folk i fartskontroller, i bilbeltekontroller, i lyskontroll, i førekortkontroll. Og da har du drept ut både bøter og advarsler. Og hvis man har hatt alt under kontroll, så har du gitt oss en tommel opp. Du er opptatt så at man kjører ordentlig og sikkert. Selv så kjører du ofte under fartsgrensa. Men da er det påpasselig når slipper vi den som har det litt mer travelt inne. Vi har alle jo tatt igjen den grønne karavellen din i Ulriksbergen. Du blinker til CS, og vi kjører forbi. Når hver 17. mai leder toget med stolthet. Mange spør seg hvem som går fremst i toget nå. Du tar deg alltid tida til å helse og slå av en liten prat. Du har fått unge og gamle hver torsdag til å lese lensmannsnytt først når man åpner frostingen. Der du har vinnet oss på alltid har gyldig pass, at vi skal betale regningene våre og bruke refleks. Du har skrevet om store og små hendelser som har skjedd på Frosta. Vi har fått et godt innblikk i dette virket igjennom lensmannsnytt. Du har jo nå offisielt sluttet som lensmann i Frosta. Du er politi i 20% frem til juni. Når du nå slutter, så etterlater jeg dype spor til alle innbyggerne våre. Vi har satt veldig, veldig stor pris på å ha deg som våre lensmann. Og som en liten takk for å vise det, så har vi laget, i samråd med Frostingen, så har vi laget et lite hefte med litt bilder og litt minner som du kan se tilbake på fra de ting som lensmann har frosta. Så vi håper du satt veldig stor pris på. Så har jeg så vil jeg si takk for at du stilte opp for å gå frem til tåret vårt i år også. Så vil jeg si tusen, tusen hjertelig takk for vegne av hele Frosta for alt det du har gjort for oss. Jeg håper også at du har satt like stor pris på rollen din som lensmann som vi har satt pris på deg. Og som en liten ære så har korpset forberedt en liten marsj til ære for deg. Tusen takk skal du ha.